Amazing. Helt fantastisk. Der kan du se hvor vi kjørte. Her er faktisk våre spor. Hva er det sier? 15, 20, 30 meter. Ja, hva er vi høyt nå? Ja, vi er på rundt 3000. Ja, så vi har litt pustevanska. Men det går greit. Men det er helt sinnssykt. Jeg aldri hadde forventet noen ting som er. Ja, det er helt godt. Yeah.
Yes, ma'am.